arbeid. Oh. Ja, men det er fint! Fint! Du går inn! Kom her, dere sa! Kom her, dere! Kjør! Pass deg ikke lenge! Og så er vi med! Ja, god. Nydelig. Kjekk hva da! Ja! Nydelig! Bra, Fedje! Ok, gutter, nå har vi startet kampen nå! Nå har vi startet kampen! Og nå skal vi ha barn! Banen er 20, Bård Indreavik.